Bambi. Kan du spytte ut den tråden? Det. Skal vi dra den ut fra halsen det nå? Skal vi dra den ut fra halsen? Jeg tror ikke det er så veldig lurt, skjønner du. Jeg tror vi drar den ut. Vi drar den ut. Sånn. Åh, Gud. Slipp. Hadde du en så lang tråd inn i halsen? Oi. Ja. Bambi? Hallo? Må ikke gjøre sånn, sant? Sant?